Hei du, og velkommen tilbake, eller velkommen for aller første gang hvis du helt ny på min kanal. Jeg Aylar von Kuklinski, og jeg diagnostisert med diagnosen Aspergers syndrom. Og nå det sikkert noen som tenker, da har du med andre ord en eller annen veldig sånn sær ting, eller ikke så nødvendigvis sær heller, men du veldig, veldig god på et eller annet, du kan veldig mye om en spesifikk ting, fordi at det stort sett det folk forbinder, folk utenfra forbinder med folk med en eller annen type diagnose innen autismespektret. Og ja, jeg har en del særinteresser. Jeg har for eksempel et ganske sært forhold med Tines kaffe. I fjor spesielt så var det sånn at jeg kunne sitte og google Tines kaffe. Ikke fordi at jeg ville vite så mye om hva Tine i kaffe innehold av kalorier og ingredienser. Men mer fordi at jeg ville bare scrolle gjennom det ene bildet etter det andre av forskjellige smaker som har funnet, som finnes, ja. Og så det jo heller ikke en hemmelighet for folk som har fulgt med en stund at jeg har hatt, og fremdeles har, et ganske... Jeg nok den i Oppdal, i hvert fall, som mest interessert i Paradise Hotel. Jeg har jo det mobildekselet her. Jeg har to handlebagger, drikkeflaske, laget to egne spillelister som pH-relatert, og ja. Og nå det altså ikke bare tv-serier, matprodukt, filmer, spill, etc. som jeg kan få veldig opphengig. Det gjelder også levende personer av kjøtt og blod, og ikke bare nødvendigvis kjendiser, det også. Men som da først og fremst en veldig god venn for meg, eller en beskjedt. Og jeg vet ikke akkurat om det her er sånn apropos kjendiser, siden det her er en fiktiv karakter fra Batman-universet, men i hvert fall så skulle jeg ønske at det bare hadde et eller annet Harley Quinn-relatert. Dessverre så har jeg absolutt ingenting. Så det så. Ok, tilbake til kjøkkenstudio. Så det store spørsmålet. Når kan jeg helt 100% sikkert vite om jeg er blitt betatt av en person, eller om jeg bare det jeg har lyst til å kalle for Asperger opphengt? Før jeg nå prøver å liksom gå litt mer inn på den saken der, så skal jeg lese opp et sitat som jeg har funnet på Facebook. Dessverre så husker ikke, eller jeg vet ikke hvem som har skrevet av her, så jeg vet ikke hvem jeg nå siterer, jeg bare håper at det går greit, i tilfelle du som nå har skrevet det jeg nå skal lese opp. Skjer den videoen her. Vi med ADHD/ADD blir ikke sint, vi blir fly forbanna. Vi blir ikke triste, men vi blir totalt knust. Ikke blir vi litt glade heller, men vi blir overlykkelige. Det jeg mener er at følelsene våre er så sterke, vi går inn i alt med livet som innsats. Det er fryktelig slitsomt, men samtidig så tror jeg det er en bonus. At vi lever og opplever mye sterkere enn andre, på både godt og vondt. Har en liten beskrivelse jeg synes passer perfekt. Når jeg sørger er mitt hjerte knust i 1000 biter. Alt jeg gjør, gjør jeg mer. Alt jeg ser er skarpere. Alt jeg hører er vakrere og vondere. Elsk meg for den jeg er. Og nå åpna det sitatet her med vi med ADHD/ADD. Men jeg føler også at dette er veldig beskrivende for folk med Aspergers eller autisme. Og i løpet av de 6 månedene som 2020 har fått lov til å være foreløpig, så har jeg i hvert fall hatt 3 personer som jeg har hatt noen perioder hvor jeg har tenkt litt ekstra på. Etter det har vært sånn, ja, uansett tid på døgnet, folk som jeg har gått gjennom Instagrammen til litt flere ganger enn bare den ene gangen, og som jeg bare generelt har brukt en god del tid på å tenke på. Og nå det jo flere faktorer som spiller inn her. For det første så har ikke jeg så stor kontakt med spesielt mange, det har jeg aldri hatt, eller i hvert fall ikke siden jeg sluttet på skolen.
Etter at jeg ble ung ufør i en alder av 23 eller noe sånt, så, og ikke hadde noe skole eller jobb eller noe annet fast sted å gå til, så har jeg holdt med veldig mye for meg selv i mitt eget lille hjem. Og de fleste, aller fleste som jeg har noe kontakt med hele tatt, er folk som bor alle andre steder enn meg selv. Folk jeg har kontakt med gjennom sosiale medier. Folk jeg veldig sjelden møter, og egentlig ikke skriver så veldig ofte med når jeg først er pålaget heller. Så igjen, det er kanskje ikke så veldig rart at når jeg først har litt ekstra god kontakt med en person, da så er det altså kanskje ikke så rart at jeg bruker litt, at jeg blir litt ekstra glad for den positive, gode samtalen jeg da har med noen. Og allerede nå så er det helt sikkert noen som sitter og tenker, kan Aylar ha vært betatt av meg en eller annen tida, eller kan han sitte og være betatt av meg nå? Han har jo tross alt skrevet noen ganske generøse meldinger til meg. For ikke så veldig lenge siden bør jeg vokte meg litt for Men igjen, selv om jeg kan skrive, være veldig generøs, skrive veldig lange bibellengde meldinger, som bare er sånn, du er fantastisk fordi at du gjør sånn og sånn, du har dem og den holdningen, du ser sånn og sånn ut, og bare går om den lange analysen hvorfor jeg synes den personen er det fantastiske mennesket som jeg helt oppriktig synes at den personen som jeg har skrevet sånne meldinger til er, så er det Norre, det skal jeg bare innrømme. Jeg har kanskje vært betatt eller av Norre, men stort sett så er det bare min indre Aune Sand, holdt på å si, det var kanskje ikke det beste eksempelet, så er det bare min indre Asperger da, som slår til. Og en ting er liksom, er Aylar betatt av meg? Har han vært betatt av meg? Men en annen ting er Aylar i ferd med å bli forelsket i meg? Eller er Aylar forelsket i meg? For å si det sånn, jeg kan med hånda på mitt, nå husker jeg ikke hvor hjertet skal være, der, au! Jeg kan med hånda på hjertet si at jeg er ikke forelsket i noen akkurat nå, for det er vanskelig å si, som sagt, sikkert, når jeg er betatt av noen, men jeg vet så utrolig godt, og det merkes når jeg er forelsket i noen. Fordi at hver gang jeg har vært forelsket i noen, som heldigvis er en del år siden nå, så har det vært så ekstremt at det har ødelagt, så da har jeg virkelig ikke vært i stand til å tenke på noe som helst annet. Og nå har jeg to personer som jeg digger litt ekstra, men jeg klarer å fokusere på det nye Last of Us-spillet som kom i går. Jeg klarer å fokusere på ting som kommer av spill og tv-serier og et cetera i fremtiden. Jeg går ikke bare rundt og tenker på den ene personen. Og sånn er det når jeg er forelsket. Da er det bare den ene personen. Og jeg er veldig ustabil. Og ja, så jeg er ikke forelsket i noen, og det skal veldig mye til, for jeg brønner meg så hardt på forelskelse før at, for å si det sånn, det skal en god del til i dag for at jeg brenner meg på sånne ting igjen. Nå har jeg sittet og prøvd å google litt på hva det vil si mer spesifikt, hva det gjør med kroppen eventuelt å være betatt. Og det er stort sett forelskelse det skrives om, men bare les et litt sånn halv... funnet noe på Google som jeg skal lese opp nå. Når man er betatt, trenger man ikke nødvendigvis å kjenne personen, eller personene. Det er gjerne litt mer overfladisk enn å være forelsket. Du er nysgjerrig på noen og ønsker å være mer sammen med han og bli mer kjent med han, eller tydelig at dette er skrevet for jenta eller homofile. Du sier at du føler at du blir forelsket i det å være forelsket. Ja, i hvert fall. Så jeg tror jeg nevnte litt tidligere i videoen at det har i hvert fall vært tre personer som jeg har brukt litt ekstra tid og energi på å tenke på det siste halvåret. Det jeg da kan legge til at ingen av personene har på en måte, når jeg har snakket med dem over Discord, eller har jeg noe innsikt i... Nei, eller ikke. Når jeg nå har snakket med de personene på Discord, eller møtt dem IRL, så har det ikke vært sånn at jeg har slitt med å vite hva jeg skal si, at ordet har stokket seg, at det har skilt i magen, at jeg på en måte har blitt varm i ansiktet, da har det i så fall vært en jævlig varme sola. Så da har ikke preget følelsene mine. Men det er spesielt annet enn at den personen har gjort meg glad, at jeg
Jeg glad for at det finnes sånne mennesker som dem og dem og dem. Ja, så igjen, jeg vet altså ikke helt når jeg er betatt av den, eller når jeg er Aspergers opphengt. Da har jeg egentlig ikke noe mer å si om det temaet her. Jeg har prøvd og tenkt en del på det her den siste uka, og jeg skulle ønske at jeg hadde en fasit. Men jeg tror nok at grunnen til at jeg bare deler denne videoen her er nå bare for at jeg har lyst til å lufte tankene mine litt, og så har jeg kanskje et lite håp om at det skal være Norge som sitter og ser på videoen her, som har tenkt litt de samme tankene, som kanskje har tenkt litt mer på dette temaet her, at det kanskje kan bli en liten debatt, eller en liten samtale da, i et eller annet kommentarfelt. Og helt til slutt, så har jeg bare lyst til å anbefale dere, for det her er jo på ingen måte den første Asperger-relaterte videoen jeg har laget på YouTube. Og nesten hver gang jeg har lagt ut nå, så har det vært da særlig en eller annen forelder som har et barn med AS, som akkurat har fått AS, som har, jeg har stilt meg en del spørsmål og sånn, og der vil jeg forresten bare at folk skal fortsette med. Send meg gjerne meldinger på Facebook og sånt. Og jeg har en egen spilleliste som heter Aspergers syndrom. Den er ganske lett å finne, så det er bare å dykke videre i arkivet, for å holde på å si. Men så er det også en annen ting jeg har lyst til å anbefale til folk, og det er nettsiden spis.no. Spis.no er et firma som er laget av en veldig kul venninne med, som heter Toril. Et firma som spesialiserer seg på å dele ut informasjon til folk som måtte trenge det. Enten det er folk med autisme selv, eller måtte på å si pårørende. Det høres litt trist ut å bruke det året. Men dere skjønner forhåpentligvis hva dere vil den. Så gå gjerne inne på spis.no. Det er forresten en egen Facebook-side også, som også heter www.spis.no. Så ja, da har dere altså min kanal og Spis, som er veldig fantastiske steder å utforske Asperger, begge to. Jeps, da skal forhåpentligvis ikke denne videoen her få lov til å bli så alt for mye lengre. Det er greit å vite når skapet skal settes foran et eller annet. Nå går bare to. Nå begynner ting å krysse. For nå har jeg begynt å bli betalt av kamera. Hei, du veldig fine kamera der. Takk for at dere så på. Ta gjerne og legg inn en like. Abonner hvis dere ikke er en abonnent. Og så snakkes oss i en ny video, forhåpentligvis. Stay gorgeous!